Hei, nå skal jeg snakke litt om novelluren som jeg gikk igjennom på onsdag. Den gjennomgangen ble litt for kort, synes jeg, så jeg skal forklare litt mer hva slags tekst luren er i den videoen her. Og jeg tenker at den kan bli en grei forberedelse til skriveøkte på onsdag. Dette er altså en novelle som jeg skrev av Maurits Hansen i 1819. Og i læreplanen så står det blant annet at det skal beskrive hvordan ulike forestillinger om det norske kommer til uttrykk. Og det er særlig da kompetansemålet her, som den oppgaven som jeg skal skrive på onsdag kommer til å spørre om, sånn som jeg så på. Og da må vi jo se da på hva slags forestillinger om det norske som kommer til uttrykk i luren. Jeg har delt opp i fire. På tavlo på onsdag hadde vi jo fem, sant? Men jeg tenker fire er egentlig greit. Så vi skal prøve å vise hvordan de kommer fram i teksten her. Det er da synet på naturen, og hvordan den blir vurdert. Folkekulturen, historien og forbindelsen til den, og den norske bonden. Formålet med en sånn tekst, eller kanskje til og med temaet, men i alle fall hvorfor skriver Maurits Hansen den teksten her, det er for å presentere et glansbilde av Norge, som jo var målet i nasjonalromantikken. Dette er ingen realistisk tekst, og det var heller ikke målet. Dette skal vise fram Norge på sitt aller beste, og enda bedre enn det egentlig er. Det er formålet med en sånn tekst. Hvis vi begynner med synet på naturen, så kan vi se på det som jeg har markert i grønt her. Det er mest i begynnelsen av teksten, som på en måte setter en ramme. Som du husker, så er jo den teksten laget som et brev, sant? Du ser her at det og daterer dette brev, står det, ifra, og han er da på Bråte i Gudbrandsdalen. Det er der han skriver brevet ifra. Og her snakker han da om naturen først. Først så er det dette her med at vi beundrer helvetesinn i Schweiz, sant? Vi beundrer Schweiz. Men hvorfor kan ikke vi ha bildet fra fedrelandet på veggen i stedet før? Fordi at den er egen, altså den plassen i Gudbrandsdalen, så vidt heller Norge, men kanskje særlig den, den forekommer å stå ved siden av, altså ved like fin, som det vakreste landskapet i Schweiz. Så altså en tydelig beundring, eller at den ser på den norske naturen som vakker, og verdt å ha som maleri på veggen. Så kommer han til sine opplevelser, da han forteller ifra Gudbrandsdalen. Han er jo ute og går, sant? Han er på tur, og den måten han reiser på der er jo først og fremst at han går selv, og at han får en hest til å ta bagasjen sin. Det er ikke så mye mulighet til å reise med vogn, for eksempel, sant? Så han går. Og nå er han da kommet til en slags høgde, og så ser han da hvordan dalen åpnet sin favn, sant? Det er en beskjeling av dalen, som dalen åpner sin favn, når han ser nedover i dalen. Og så setter han seg ned for å se på dalen, hvordan han ser ut, for at han synes det var så fint, han vil sette seg ned, sant? Og vil han se på dalen. Og der er det veldig flott. Bekken risler, fuglene synger, og sant? De kyddene som driver og går der, de har klokker som høres harmoniske ut i øyra til han som beskriver dette. Og etterpå så beskriver han som den smilende dal. Dette er da en beskrivelse av dalen, altså Gudbrandsdalen, som er vakker, den er harmonisk, den er smilende, den er blomstrende. Sant? Det er utrolig vakkert der, og han setter seg ned for å se på dalen. En tydelig beundring eller et syn på naturen som er vakker og verdifull. Og da var vel kanskje det vi har med, for det er liksom rammer rundt teksten her, sant? Og så kan vi gå videre til dette med folkekultur. Folkekultur mener med alle de måtene folket, altså først og fremst alle bøndene, hvordan de lever. Hvordan oppfører de seg, hvordan ser de ut, hva gjør de på, hvordan snakker de, hvordan går de kledd, alt det der. Fordi at det er også kanskje å ha lest i den teksten om en som heter Johan Gottfried von Herder, som er en sånn
teoretiker eller filosof som har et uttrykk som heter folksgeist eller folkesjel, og det blir veldig viktig i nasjonaldomantikken. Den folkesjelen, det på en måte felles for alle de som nordmenn, de har samme folkesjel. Og den folkesjelen, den binder alle nordmenn sammen, sant? Og det da ofte et argument for at den skal ha sitt eget land, for eksempel, som jo etter hvert blir viktig i Norge også. Men denne folkesjelen som binder alle sammen, den får uttrykk i det som heter folkekultur eller folkekunst. Så i all folkekunst som skapt i Norge, som typisk norsk, tenker en, så ser en hva den norske folkesjelen Og her det noen eksempel på det. For eksempel luren i seg selv, det da et instrument, sant? En sånn lang, rett slags trompetaktig lyd derfra. Det et gammelt instrument som har vært spilt i Norge i mange hundre år. Så det et folkemusikkinstrument som er typisk norsk. I alle fall blir det framstilt sånn her. Og den lyden av luren, den binder på en måte litt sånn fortid og framtid sammen nesten. Andre typer folkekunst her, da jo da nasjonaldrakt, sant? Som Tord går med når han møter han her, jeg person, for første gang. Hvordan snakker han? Jo, han snakker fyndig, trofaste dialekt. Han bor selvfølgelig på en gal, for han jo bonde. Og når han kommer inn i huset da, så høysete, det jo det som på enden av bordet, der som den viktigste gjesten sitter, kan en kanskje si da. Der som han sikkert pleide å sitte selv, Tord, sånn til vanlig. Han jo den viktigste personen i familien. Men nå fikk gjesten dette høysete da. Og hvordan er maten når han får mat? Den selvfølgelig nydelig aftensmat, sant? Og hvordan er huset eller garden generelt? Den selvfølgelig både, den ren, det renlig simpelhet, den enkel, men den ren. Og den skikkelig, her i dette tilfellet må tekkelig bety skikkelig, og det velstand. Sant? Det i orden, det fint, det enkelt, men det bra. Og det ganske sant, det rommelig i huset. Da må vi jo kunne si et eksempel på folkekultur, de her forskjellige. Sant? Jeg tror kanskje det var bare lur som gjentar seg etter hvert her. Ingen andre ja, lurstemme. Mm. Så overtar de to siste, men kan begynne med det med historien. Nå har jo ikke det kommet så langt i historien enda, men det rett rundt hjørnet, tror jeg. Dette her med å bli kjent med den norske historien i middelalderen, altså først vikingtid, og deretter det som heter storhetstid, eller stordomstid på 1200-tallet. På 1200-tallet så Norge på sitt største sånn geografisk sett, og styrer over både Island, Grønland, disse øyene, sant, Færøyene og både Shetland og sånn, via Hebridene og litt forskjellig. Så det stort geografisk, og også ganske mektig når det gjelder for eksempel handel, og har ganske tett kontakt med mange andre land, særlig kanskje mot England og sånn, på grunn av at den har gode skip som en kan reise rundt med. Dette det jo ingen tilfellighet at den kaller det for storomstid, sant? Eller storhetstid. Da var Norge både stort geografisk, men også på en slags høgde når det gjelder økonomi, kultur og så videre. Helt klart en stolt periode i den norske historien, og den ønsker en i nasjonalromantikken å vise tydelige bånd eller forbindelser tilbake til den. For på en måte å si at ja, Norge jo et stort og viktig land, mektig land, sant? For å se hvordan var det på 1200-tallet, da var Norge stort og viktig og et mektig land. Og vi viser at vi er på en måte, vi er fremdeles der fordi at vi har en stolt arv, kan du si da. Så hvis vi ser her, det jo dette her med våre norske konger, sant? For da har vi jo norske konger i Norge, i motsetning til hva en har her når en har hatt danske konger i hele unionstiden, og så akkurat i 1819 når den teksten er skrevet, så har en nettopp fått en svensk konge, sant? Men da hadde vi norske konger som bodde i Norge. Og her, når han møter Tord første gangen, så synes han at han ligner de antikke tresnitt, det betyr bare en slags tegning av våre norske konger. Han synes at han ligner på en norsk konge som han har sett et bilde av før, eller en slags tegning av før. Og så finner han Snorre, altså de norske kongesogene, i hyllo til Tord. Så det betyr jo altså at han opptatt av historien selv. Og så begynte han å snakke med Tord om dette. Og da viste det seg at Tord, det er jo ikke bare at han ligner på kongene, men han var faktisk i slekt med og stammer fra Harald Hårfagre. Og så står det her,
og at hans slekt hadde holdt seg ublandet. Han var altså ublandet kongeslekt, altså er det altså en, det er jo altså en kongelig han sitter og snakker med på en måte da. Og så står det her, fordi det, jeg liksom så den lengst hensmuldrende store Harald stå foran meg, akkurat som om man så Harald Hårfager foran seg i denne retorien. Og så når han skal legge seg, han her jeg-personen, så begynner han å tenke tilbake på de runde dager, altså gamle dager i fortiden. Og han følte seg glad, for han følte seg på en måte i kontakt med fortiden, den stolte fortiden her. Og skal vi nettopp se om det var en til, ja. For når han skal overbevise Tord om at han må godta at Ragnhild og guttene gifter seg, så tar han ned blant annet Snorre ifra bokhyllet, ifølge til Bibelen nå. Og her sier han, Tord er boken som lærer om din kongeslekt. Og understreker igjen at han er av kongeslekt. Så her ser vi tydelig bånd mellom Tord, som norsk bonde, og den stolte fortiden i stordomstiden. Så skal vi ta dette med den norske bonden. Den norske bonden blir på mange måter et symbol for nordmannen, sant? I nasjonalromantikken, fordi at de aller fleste nordmenn var jo bønder, eller fiskerbønder og sånn. Og bonden blir et sånt symbol på det stolte og uavhengige. Den stolte og uavhengige nordmannen som både er en skikkelig person, altså som personlighet, men også at han har at han ser stilig ut, sant? Han har styr på garden sin, han har det fint, han oppfører seg skikkelig, og så videre. Sant? Så bare positiv presentasjon av bonden her. Vi skal se litt på det her. Vi kan begynne med sant? Hans vakre kone. Kono er selvfølgelig vakker, det samme med dotteren som vi kommer til. Tord først, han er jo hovedpersonen her på mange måter i bondefamilien. Sant? Han var høy og brei skuldra, og så ligner han jo på Harald Hårfagre som vi så. I tillegg så er han opptatt av nyheter, så han er opptatt av hva som har skjedd med Stortinget og sånn. Han er hensynsfull, han er gjestfri, og han er åpenbart smart. Så en ressursperson på mange måter, sant? Ingen negative sider ved Tord foreløpig. Så kommer Ragnhild, dotteren til Tord, sant? Hun er vakker, hun er blå øyne, hun har blondt hår, og hun er både... hun er litt sånn genert, sånn kledelig genert, men ikke bare for hun virker ganske sånn, en viss holdning og anstand, står det her. Ganske sånn tøff også, altså. Og da kan vi jo forstå når vi vet hva som skjer med hun senere. Og dette er viktig at jeg-personen sier. Ikke sannelig at det skulle være større aktelse for en bonde, nei, for en konge enn en bonde. Han vurderer altså en bonde med like stor respekt som en konge. Og da sier jo ganske mye om hvordan hva status bonden hadde da. Og her står det at han er beskjeden, sant? Han vil ikke uroe gjesten med noe annet, vende han på andre ting, uten at det med at han er av kongeslekt skal være så viktig. Og så, her ser det guttorn. Han blir jo beskrevet som en vakker ung mann, han er veldig dannet, men han er ganske fattig, men han hadde vært skolemester, altså veldig smart, for da var de som var skolemester ble smart. Og Ragnhild og Guttorm blir jo da absolutt presentert som to skikkelige personer som er opptatt av det som er viktig. For deres kjærlighet til hverandre er så sterk at de kan ikke gå ifra hverandre. Sant? Så her har vi jo også det at følelsene skal styre er jo veldig tydelig i Luren, akkurat som vi har lært om i romantikken. Sant? Dette her med at de har skiftet på å ta vare på ungen, for eksempel, det sier jo mye om hva slags personer de er. Tord, han er jo først veldig streng og urimelig, for han sier at guttene er ikke bra nok for Ragnhild. Men når han blir overbevist, så gir han seg og skjønner at han må forlate Ragnhild, og de må få gifte seg. Så han viser seg å være en rettferdig person til slutt. Så alt i alt en veldig positiv fremstilling av den norske bonden, og formålet med teksten er altså å presentere et glansbilde av Norge, både ved at naturen er vakker, folkekulturen er fin og verdifull, historien er stolt, og den norske bonden er en utrolig bra person.